God dag, god dag. Nå skal vi utføre proteinreaksjonen, eller det som kalles for BUE-testen. For vi skal påvise proteiner i matvarer, og til det så har jeg valgt eggehvite som en enkel matvare vi kan bruke for å påvise om det er proteiner i det eller ikke. Så da har jeg tatt litt av eggehvite i et reagensrør, og for at vi skal kjøre eksperimentet, så må vi lage et basisk løsning. Og til det så trenger vi et sterk base, som er natriumhydroksid, eller natriumlut. Og det er denne som er her. Og det er veldig etsende stoff, så vi må passe på å bruke vernebriller, hansker, frakk og fyllpakke. Vi må passe på oss. Så da må vi helle det først oppi for å lage en basisk løsning. Og så trenger vi da stoffet som heter kobbersulfat. For at reaksjonen skal skje med proteinet, så må vi ha basisløsning, og det har vi natriumhydroksiden til, og så bruker vi kobbersulfat, for da kobbersulfat i seg selv er blå løsning, men når den reagerer med protein, så skifter den farge til lilla. Så la oss først helle litt av natriumhydroksiden oppi. Så ta bare en pipette. Helle det oppi løsningen vår. Vi passer på at vi lager en basisk løsning her. For å håpe at det holder. En ny pipette. Til å ta kobbersulfatet. Sjekker vi hva vi får. Nå håper vi på at vi får en reaksjon. Der ja. Der skjedde reaksjonen med en gang. Rører litt. Og da ser vi at fargen skifter til lilla med en gang, eller mørkeblå. Og jo mer jeg rører, desto mer klarere blir den lilla fargen. Og dette er et enkelt eksperiment. Nå har jeg påvist at det finnes proteiner i eggehvite. Så du kan gjøre samme eksperimentet med andre matvarer, og sjekke da om de inneholder proteiner eller ikke. Og dette eksperimentet, det kalles for BUE-testen. Og med det så sier jeg takk for nå, og så ses vi i neste video.